Hei, Geoffrey! Har du hørt at vi ikke kan være på isen og ute på torg og ha familiegudstjeneste likevel? Det har meldt så ekstremt mye vind på søndag. Ja, det var jo så dumt, for jeg hadde egentlig øvd noe. Seriøst? Kan du gå på skøyter? Jeg kan jo egentlig ikke det, men så har jeg øvd en ting, og altså noen triks på isen. Jaha. Hva du har øvd på da? Hva du skal gjøre? Nei, jeg har bare øvd det en gang, og det gikk galt. Men skal jeg bare vise det igjen? Hva du skal gjøre? Jeg skal hoppe. Hoppe? Ja. Tenker du det er en god idé? Ja, altså, jeg er klar. Er du klar? Ja, ok. Klar, ferdig, gå! Geoffrey, gikk det bra med deg? Gikk det bra? Altså, jeg tror ikke at jeg skal gjøre det igjen, altså. Hehehe.